kjære sjåarar, då är det ett digitalt seminar. För att vi ska kunna köra ett effektivt digitalt möte den nästa halvan timmen, så ska jag allerede nu kort ge en introduktion av de nästa fyra inläggen. Först ut är fylkesordförare Terje Riis-Johansen som vill önska välkommen. Därefter så ska vi få höra lite från forskare Marit Knappstad på Folkehelseinstituttet. Hon är psykolog och seniorforskare vid avdelning för hälsofrämjande arbet i Bergen och är huvudförfattare på rapporten. Därefter så vill forskare Ragnhild Bangnes snacka lite om vuxnas livskvalitet i fylke. Hon är också psykolog och seniorforskare vid FHI där hon koordinerar livskvalitetsforskningen som är ett nytt prioriterat satsningsfält. Och så vill Mari Espetvedt från fylkeskommunen som är projektledare för undersökelsen och som också är rådgivare i sektionen för folkhälsa och livsmestring si lite om hur vi tänker att vi kan komma från kunskap till handling i regionen. Underveis i mötet så har dere hele tiden muligheten til å stille spørsmål i chatten, så benytt dere gjerne av det. Spørsmålene kan gjerne rettes direkte til deg av presentatørene som dere ønsker å stille det til. Da ønsker jeg alle riktig god fornøyelse, og så gir jeg ordet videre til fylkesordfører Terje Riis-Johansen. Takk for det, og kjære alle sammen. Dette er en merkedag for folkehelsearbeid i Vestfold og Telemark. Det er et stort og representativt utvalg av fylkets 420 000 innbyggere som har svart på folkehelseundersøkelsen. De gir oss et godt grunnlag for videre å se hvordan kunnskapen skal brukes og hvilke kunnskap vi faktisk har rundt folks helse i fylket vårt. Jeg vil takke alle dere, 34 000, som har tatt dere bryet med å delta i undersøkelsen. Det hjelper oss i arbeid for å skape gode og sunne oppvekstforhold, levekår og nærmiljø. Det er det som er kjerna i folkehelsearbeid. I dag skal vi bli litt bedre kjent med innhold i undersøkelsen. Og jeg har merket meg at det store flertallet opplever både god livskvalitet og at helsa er god. Samtidig ser vi at det er tydelige sosiale forskjeller mellom hvordan grupper i befolkningen har det og hvordan de opplever den daglige situasjonen. Ulike levekår, det gir ulike ressurser, også på helseområdet. Det er den største utfordringen vi har i folkehelsearbeidet vårt. Samtidig så er det gledelig å se at livskvalitet og helse ikke blir dårligere med årene, dårligere med alderen. Det er jo en god trøst for mange av oss. Hvis man ser på den subjektive opplevelsen de som har svart på undersøkelsen gir, så er det en av konklusjonene. Fylkeskommunens folkehelsearbeid retter seg mot denne gruppa, men det retter seg mot også de andre aldersgruppene i fylket vårt. Og vi skal ha et særlig blikk på de som er i andre enden av aldersskalaen, de unge. Ikke minst fordi at fylkeskommunen har et særlig ansvar for den videregående opplæringen. Resultatene fra folkehelseundersøkelsen viser at det, altså de unge, er en særlig viktig målgruppe og jobbe videre med fremover. Det ansvaret skal vi ta, igjen ikke minst fordi at vi er ansvarlige for den videregående opplæringen i fylket. Å ha oversikt over folkehelsa er en lovpålagt oppgave for fylkeskommunen. Folkehelseloven pålegger vårs å hjelpe kommunene med den samme oppgaven. Sånn sikrer vi kvalitet, og vi sikrer systematikk i arbeid. Men selv om oppgaven er lovpålagt, så er det et politisk spørsmål hvor ambisiøst vi legger lista og hvor vi legger inn ressursene, og det er et spørsmål om hvor mye ressurser vi legger i oppgaven. Fylkestinget i Vestfold og Telemark er ambisiøse. Vi er ambisiøse når det gjelder folks helse og trivsel og det å redusere sosial ulikhet. Og derfor har vi fra fylkeskommunens side lagt nettopp ressurser, betydelige ressurser, i det å få gjennomført denne undersøkelsen. Befolkningens livskvalitet og befolkningens helse er jo egentlig det aller viktigste målet vi kan ha for politikken i Vestfold og Telemark. Samtidig så er en sunn befolkning og en befolkning som trives og har overskudd den viktigste ressursen vi har for å nå andre mål i samfunnet, andre mål vi har for hvordan Vestfold og Telemark skal utvikle seg.
Folkehelseinstituttet i Vestfold Telemark og fylkeskommunen har stått sammen om gjennomføringen av denne undersøkelsen, og jeg vil takke for et veldig godt samarbeid. Jeg vil også takke kommunene som har bistått med blant annet markedsføring lokalt. I folkehelsearbeid trenger vi å mobilisere hele laget. Det har vi gjort i denne undersøkelsen, stat, fylkeskommune og kommune. Jeg tør å si, selv om jeg er subjektiv, at vi i fylkeskommunen har et meget kompetent folkehelsemiljø. Jeg føler meg trygg på at de som jobber med det her vil gjøre en sterk faglig innsats når undersøkelsen skal følges opp, og med det å få andre gode krefter til å gjøre det samme. Blant annet vet jeg at Universitetet i Sørøst-Norge er interessert i det her datamaterialet med tanke på forskning. Når vi nå lanserer de første resultatene fra folkehelseundersøkelsen, så markerer vi samtidig starten på et arbeid. Det arbeidet handler om to ting. Det handler om å forstå og analysere materialet bedre, og det handler om å velge ut de gode folkehelsetiltakene fremover. Fra vårt fylke så vet vi at når kommunene og fylkeskommunen samarbeider om det her, og har statlige myndigheter i ryggen, da får vi den sterkeste innsatsen og de beste resultatene. Så denne dagen, den markerer at vi kan legge frem resultater fra et stort arbeid, samtidig så markerer den at vi nå går inn i en ny og ikke mindre krevende fase. I det arbeidet er vi fylkespolitikere her, både premissleverandører, men vi er definitivt støttespillere og heia-gjeng til jobben som gjøres. Og det er en jobb hvor vi skal gjøre vår del av arbeidet med en aktiv og målrettet folkehelsepolitikk for innbyggerne i Vestfold og Telemark. Takk for oppmerksomheten og lykke til alle som nå skal jobbe videre med de her spørsmålene. Takk. Det er en stor glede å få lov til å presentere de første utvalgte resultatene fra Folkehelseundersøkelsen, helse og trivsel i Vestfold og Telemark i 2021. Dette er et arbeid og en presentasjon jeg har laget sammen med mine gode kollegaer ved Folkehelseinstituttet, som er listet opp på bildet dere ser her. Og jeg ønsker også å rette en stor takk til det gode samarbeidet vi har hatt med Vestfold og Telemark fylkeskommune gjennom denne undersøkelsen. Og ikke minst til de 34.147 innbyggerne i fylket som har tatt seg tid med å svare på undersøkelsen, og med det bidratt til en masse viktig kunnskap om folkehelse i fylket akkurat nå. Dette er jo en omfattende undersøkelse, så i denne presentasjonen blir det en del utvalgte resultat jeg skal presentere. Og så kan dere gå videre i rapporten som er lagt ut på nettsidene våre på fylkeskommunen og gå videre inn og se andre resultat. Men først ønsker jeg å si noe om det tverrsektorielle folkehelsearbeidet og hvorfor vi gjør den undersøkelsen som vi gjør. Skal vi se om jeg får til? Her kommer neste bilde, ja. Det er egentlig sagt litt allereie. Figuren til venstre over bærekraftsmålet, den viser det at alle sektorer i samfunnet er viktige og kan bidra til god folkehelse. Illustrert med at bærekraftsmål nummer 3, god helse og trivsel, det er i midten og skygger over på alle de andre bærekraftsmålene. Og figuren til høyre, den er en sånn klassisk modell som viser forhold i ulike nivåer rundt individet som kan bidra til helse og trivsel. Helt fra våre individuelle levevaner, kost eller trening, til våre sosiale nettverk, nærmiljøer vi bor i, og arbeidsplassen, til de mer strukturelle rammene rundt individet, og utdanningsnivå og sånn. Og alle disse forholdene trenger vi kunnskap om for å kunne bygge gode lokalsamfunn og treffsikre tiltak for å fremme god folkehelse. Og det er nettopp det som er målet med folkehelseundersøkelsene, som skal omfatte den voksne befolkningen. Det er omtalt i forskriften om folkehelse i paragraf 7 at folkehelseundersøkelser i fylka kan gjennomføres for å skaffe oversikt over helsetilstanden i befolkningen og de positive og negative faktorene som kan virke inn på denne. Og, her ser dere da et bilde over hvilke fylke som har gjennomført denne undersøkelsen i samarbeid med Folkehelseinstituttet allereie. Og Vestfold-kommunene var med sammen med det tidligere Agder-fylket også, i en pilotundersøkelse vi gjorde i 2015. Så her kan jeg nå begynne å se på trender over tid, som også gir et mer verdi av undersøkelsene. Og det at han stiller spørsmålet litt likt på hver, på samme måte på tvers av fylket, kan han også sammenligne på tvers av fylket i landet.
Så dere ser så har vi så langt et nettoutvalg på vel 200 000 personer totalt, og det, så det en massiv svær undersøkelse. Og noe av det som gjør at vi har så mange er at det også er en kommunundersøkelse. Vi ønsker tall på kommunenivå, og da trenger nok tall for de minste kommunene, sikre nok tall. Og da trenger det å invitere ganske mange. Og jeg kan nevne også det at vi står jo fortsatt i en pandemi, og underveis i pandemien så har denne undersøkelsen vist seg veldig, vi gir veldig nyttig informasjon. Eksempelvis har vi hatt flere oppfølgingsundersøkelser i Nordland og Agder, der vi kunne følge befolkningens helse og livskvalitet fra før til under pandemien. Og vi har også hatt en del ekstra spørsmål, som dere ser nederst til høyre fra i Møre og Romsdal, der vi stod på holdninger til vaksinering i februar i fjor, som viste å være viktig og nyttig styringsinformasjon. Men tilbake da til folkehelseundersøkelsen i Vestfold og Telemark. Som jeg nevnt, så samlet vi da inn data i september og oktober i fjor høst. Og vi ved Folkehelseinstituttet er da ansvarlig for datainnsamlingen og det første rapporteringen. Og her ser dere bildet framsida av rapporten som nå blir lansert nå i dag, så du kan finne på våres nettside og fylkeskommunens nettside. Og her gir vi et sånn første deskriptivt bilde, der vi gir totaltall for et fylke på tvers av aldersgruppe og utdanningsgruppe og en del geografiske områder. Og så har vi basert, her ser dere da figur med de ulike figursetter vi har med for hvert av temaene vi gir resultat for. Så vi har omtrent sånn 50 ulike sånne figursett. Så det er et oppslagsverk på ulike temaer du kan gå inn av det dere er interessert i og finne mer ut av hvordan det er i fylket. Her er vi da delt inn i geografiske regioner i området i Telemark og Vestfold. Og det gjør vi for å få litt sikrere tall, at på de minste kommunene kan det bli litt mer usikkerhet rundt tallene, fordi det er færre personer som deltar. De største byene de har fått beholdt som stort sett, i alle fall som egne enheter. I tillegg så leverer vi ut tabeller på kommunenivå til alle kommunene i fylket. Og her ser dere eksempel da fra Vinje. Og da gir vi da samlet prosentandel eller gjennomsnitt for alle resultater vi viser, samlet sett og for menn og kvinner. Og her er det viktig å være oppmerksom på at spesielt på de små kommunene så kan det være litt mer usikkerhet rundt hvor treffsikre tallet er. Vel å merke så har vi invitert alle vi kunne nå av de kommunene der det er færre enn 3500 voksne innbyggere. Men likevel så kan det være litt småtall i noen kommuner, så det er viktig å ha med som et forbehold, og ikke overtolke nødvendigvis små forskjeller eller se det i kontekst. Og svarprosenten også varierer en del mellom kommuner. Det er viktig å være oppmerksom på. Den tredje leveransen vi har da, det er da presentasjonen som vi holder nå i dag, og kan få diskutere funnene litt mer i lag med dere. Og sist men ikke minst, den fjerde leveransen, det er at vi da leverer over datafilen til fylkeskommunen og til lokale og regionale forskningsinstitusjoner for videre bruk av data. For her er det da masse viktig informasjon til kommunen, som man kan gå videre inn og forstå mer og se på forhold som er viktige for folkehelsa. Og det er da mange kan trenge da litt mer bistand for å fortolke disse resultatene, så det her er jo et konkret innhold som kan gi samarbeid da til kompetansemiljøet rundt og stort potensial for mastergradsoppgave og forskningsprosjekt. Og som nevnt så er da Universitetet i Sørøst-Norge allerede i gang med et samarbeid med fylkeskommunen, så det blir spennende å følge videre. Og som nevnt også så er da øker da verdien av disse undersøkelsene ved gjentagelse. Som nevnt så har Vestfold kommunene gjort lignende undersøkelser i 2015, så her kan en begynne allerede å sammenligne og se litt på trend over tid. Kanskje en kan gjøre en ny undersøkelse om 4 år, så kan en begynne å se sammenligne og se på trend totalt for hele fylket. Og så til hva vi spør om i denne undersøkelsen. Den er ganske omfattende. Og her er en liste over de 10 største folkehelseutfordringene etter det som ble estimert av vårt senter for sykdomsbyrde i 2019 etter forespørsel fra Helse- og omsorgsdepartementet.
Og folkehelseundersøkelsene der dekker 6 av disse temaene. Tobakk, alkohol, kosthold, fysisk inaktivitet, muskels lettplage, psykiske lidelser, vi spør om psykiske helseplage og utilsiktet skade. I tillegg så har vi med mange spørsmål som går litt mer på nærmiljøforhold, tilgang på fasiliteter, sosial støtte og ensomhet, aktivitet og deltakelse i nærmiljø. Og en god bolk på livskvalitet, som vi skal få høre mer om av Ragnhild Bagnes etterpå. Så her er poenget at denne skal da, utfylle det en har av informasjon fra andre statistikker, og vi har mye gode registerdata i Norge, men for å vite hvordan folk har det, så må vi spørre deg selv, og få subjektiv opplevelse av helse og trivsel. Og hvis dere husker det bildet som jeg viste først, av de ulike lagene rundt individet, så dekker vi da helse og forhold som kan virke på helse på ulike lag av forhold rundt individet. Så nevnt så har vi da invitert over 90 000 personer i fylket. Her ser dere noen oversikt over inviterte og deltakere på tvers av da, de 12 regionene som vi har med i rapporten. Og deltakere, og det er 34 000 som deltok, og deltakerprosenten er 37,9% samlet sett. Og det er bra, det er sånn en pleier å få i disse undersøkelsene, vi er veldig godt fornøyde med denne svarprosenten. Samtidig så er det jo en del som ikke har svart, og vi vet noe om hvem vi når mindre ut til. Og det er blant annet unge menn og eldre kvinner blant annet, fordi det er, dette er en nettundersøkelse, så det er litt færre vi når med digitale kontaktinformasjon. Og så når den litt mindre ut til folk med lavere utdanning og ikke norsk landbakgrunn. Så det er viktige forhold å ta med når man skal fortolke resultatet. Men nå skal jeg da gå over på hva vi ser av resultat i fylket. Og overordnet, så ser den at av de som svarte på undersøkelsen, så ser den at det er god helse og god trivsel i Vestfold og Telemark nå. 7 av 10 de oppgir at helsa er god eller svært god, og 8 av 10 at de trives godt eller svært godt i sitt nærmiljø. Og 8 av 10 de er fornøyde med livet. Her er svart på en gjennomsnittsnivå fra 0 til 10, den skårer da 7,4 snitt. Og så lurer dere jo nå sikkert på hvor er det i fylket folk er mest tilfredse med livet. Og det svaret får dere nå. Sånn ser det ut. Jeg vet ikke om dere kan se noen nyanser her. Her viser gjennomsnitt med fornøyde med livet på tvers av de geografiske områdene. Vi ser lite forskjeller. Så det er da en gledelig funn for en folkehelserådgiver. Samtidig, det at 7 av 10 oppgir at helsa er god eller svært god, betyr at noen ikke opplever helsa si så god, og likens med trivsel. Så den som vi vil se videre inn på nå, er hvilken gruppe som merker seg særlig ut, og kanskje som man må prioritere på tiltak for å fremme god helse og livskvalitet i befolkningen. Og et av hovedbildene en ser, det er at også i Vestfold og Telemark så er det klare sosiale forskjeller i helse. Så nevnt så er det 7 av 10 som oppgir god helse, god eller svært god helse. Her ser dere det samme bildet, men fordelt på utdanningsnivå. Fra grunnskole eller mindre, opp til høgskole, universitet over 4 år. Og her ser dere at det er en 20-30 prosentpoengs forskjell i andel som oppgir god helse. Og det samme ser vi på de fleste andre mål vi har på helse og helseplage etter utdanningsnivå. Her vist med nakkesmerte til høyre og psykiske plage til venstre og søvnproblem nederst. Den samme sosiale gradienten ser den på tvers av alle disse spørsmålene, som alle er 3 store folkehelseutfordringer. Et annet hovedbilde vi ser, og som er veldig interessant i disse undersøkelsene, som vi også ser i en del andre fylker, for mange av faktorene så spiller høyere alder en positiv rolle. Her ser dere andel som skårer høyt på psykiske helseplager etter aldersgruppe og kjønn. Og her ser dere da at jo høyere alder, jo lavere risiko er det for å skåre høyt på denne skalaen som måler av psykiske helseplager, nedstemthet og engstelighet. Og for den høyeste andelen er det for unge kvinner på hele 37,5% i den yngste aldersgruppa. Mens for de eldste så er det ned i 5-6%.
Og dette er noe som man også ser igjen i de andre folkehelseundersøkelsene i fylket, og også kjenner igjen fra ungdata blant unge, der den setter en trend over tid med høyere rapporterte nivå av psykiske helseplager. Så det her må man gå inn og ha ikke helt svar på hvorfor det sånn enda. Det kan handle noe om rapporteringsvillighet, eller handler det om at det tøffere å være ung enn eldre i dag, eller det noen plager som går over litt over tid jo eldre man blir med livssituasjon. Og som nevnt så kan man jo se noe på trender over tid med det at man har spurt de samme spørsmålene i Vestfold kommunene for, i 2015-2016. Så man kan se noe på om det bildet var tilsvarende endret seg fra den tid. Nå vil jeg si noen funn som går på helserelaterte elevevaner. For å følge godt med innledningsvis, så husker dere en liste over de 10 store helseutfordringene der levevanene våre var viktige, som fysisk aktivitet, tobaksbruk, alkoholbruk, for eksempel. Og på kosthold så vil jeg trekke frem 3 ganske klare bilder. Her viste vi grønnsaker, hvor mange som eter grønnsaker daglig, men jeg kan også se det på inntak av sukkerholdig drikk eller på fisken, så er ganske mye av det samme bildet. Og først så er det da 48% som oppgir at de etter grønnsaker daglig. Så totalt for fylket så ønsker jeg jo at den andelen kunne godt vært høyere, helst 100%. Nå sier sammenlignet med andre fylker så ligger det ganske godt an, det skal sies, men likevel er det noe som bør økes for hele fylket. Og så ser man det at på tvers på kosthold så er det sånn at kvinner rapporterer et bedre kosthold enn menn. Vi ser ikke forskjell på fisk, men ellers så ser man klare kjønnsforskjeller. Og så ser man det øverste bildet at jo høyere utdanningsnivå, jo bedre rapportert kosthold. Og det nederste bildet, jo høyere alder, jo høyere bedre rapportert kosthold. Men da skal jeg vise dere 2 unntak for disse 3, at kvinner, høyere utdanning og høyere alder er assosiert med bedre kosthold og bedre levevaner. Og det første er for fysisk aktivitet. Og her ser man at det er blant de yngste og de yngste mennene, det er høyest andel som er fysisk aktive. Først så er det da 7 av 10 samlet i fylket som trener eller motionerer minst 2 ganger i veka. Og det er veldig bra, men det betyr også at det er 3 av 10 som kan sies å være fysisk inaktive. Hvis vi skrur litt til og har som krav at den skal ha da minst halvtime moderat fysisk aktivitet, minst 4 dager i veka, og det er et slags mål, prøver å nærme oss det målet på nasjonale anbefalinger på 150 minutter moderat fysisk aktivitet for voksne, da ser vi at det er bare 1 av 5 som følger anbefalingene, hvis vi teller det med sånne kriterier. Og her ser dere den fordelingen på det som man kaller fysisk aktive etter alder, aldersgruppe og kjønn. Her ser dere at andelen er 29% for de yngste mennene. Men oppe i eldre aldersgruppe så er det kvinner som kommer litt bedre ut enn menn. Et annet unntak er på alkoholbruk. Og her ser man en litt sånn motsatt sosial profil. At det er det med lengst utdanning som er det høyeste andel som drikker ofte. Det er målt som 2 alkoholenheter, eller drikker 2 ganger i veka eller oftere. Men hvis man ser på sammen med det å drikke mye i gangen, så ser vi ikke den samme sosiale gradienten. Da er det mer likt på tvers av utdanningsgruppen. Til slutt i min presentasjon så vil jeg vise noen hovedfunn som går på tilgang på fasiliteter og tjenester i nærmiljøet. Og her nå snakker vi mer om de konstruktuelle rammene rundt der folk lever livet sine, som kan legge ramme for gode levevaner, og også trivsel og igjen sin tur helse. Og på disse spørsmålene vi da ser størst variasjon innad i fylket. For vi har da i spørreskjemaet en rekke spørsmål som går på hvordan en enkelt vurderer tilgangen på aktiviteter til en helse. Og her viser det andel som rapporterer god eller svært god tilgang på tjenester eller fasiliteter, fordelt på menn og kvinner. Og dere ser prosentandelen går opp fra nesten 100% på natur- og friluftsområdet til ned i 50% på offentlig transport. Så på natur- og friluftsområdet det er virkelig en rikdom som dere må ta godt vare på i fylket, og her er det lite variasjon på tvers av de geografiske områdene.
På butikk, servicetilbud og spisestedet så ser jeg noen at de fleste er godt eller svært godt fornøyde. Og her ligger dere godt an sammenlignet også med en del andre fylker. Men her ser det litt mer variasjon som på tvers av by-land-forskjeller. Og så er det interessant å se det at en litt høyere andel rapporterer god tilgang til idrettstilbud, 83%, sammenlignet med kulturtilbud på 79%. Og spesielt på kulturtilbud er det større geografiske variasjoner enn på idrettstilbud. Og nederst da på gang- og sykkelveier 61% og offentlig transport 53% som opplever god tilgang. Og her ser vi også store geografiske variasjoner, mye by-land forskjeller. Og dette her er jo da forhold som legger viktig grunnlag for uavhengig av det å kunne komme seg rundt og også legge til rette for fysisk aktivitet. Jeg ville bare kort vise da, det med kulturtilbud, siden fylkeskommunen har en viktig rolle i å skape et levende kulturliv i fylket. Og det er jo også noe vi har saknet i pandemien og med kulturtilbud som har vært nedstengt, og det kan være at noen av sparer her er preget av pandemisituasjonen. Men likevel så vil jeg vise det at det er stor regional variasjon som er interessant å gå videre inn i og se. Og så har jeg nevnt flere ganger nå at tilgang på fasiliteter og tjenester henger sammen med livstilfredshet. Men er det sånn? Og det kan vi faktisk undersøke her i den undersøkelsen, for vi har spurt om det også. Og svaret er ja, og det er en sterk sammenheng. Her ser dere da, jeg har slått sammen alle spørsmålene på tilgang på fasiliteter, og hvordan folk rangerer tilgangen på det. Det er 10 like store grupper, så det er laveste søylen av de som ikke er tilfredse med tilgang på fasiliteter på tvers, mens de lengste søylen er de som er godt tilfredse på tvers av de fleste tilbudene. Og oppover så ser dere da gjennomsnittsskåren på tilfredshet med livet. Og ser dere det en klar sammenheng og en sterk sammenheng målt i såkalt effektstørrelser, både for menn og for kvinner. Man kan ikke trekke en konklusjon at akkurat så masse har tilgang på fasiliteter seg for tjenester for livsutbredshet. Vi har justert for alder og utdanning, så det er viktig på en måte sånn statistisk. Men her er en tversnittsundersøkelse, så vi kan ikke direkte si noe om årsagssammenheng. Men viktig å gå inn i videre. Men det tenkte jeg også var en fin overgang til neste presentasjon, der vi skal nå få høre mer om livstilfredsheten i fylket. Så jeg ønsker dere også lykke til videre med arbeidet med det spennende data dere har på folkehelsa i fylket nå. Tusen takk for meg. Hei. Jeg heter Ragnhild Bangnes og jobber som seniorforsker også i Folkehelseinstituttet. Og der har jeg ansvar for livskvalitetsfeltet, som er et helt nytt satsingsfelt, prioritert satsingsfelt for oss. Og i folkehelseundersøkelsen i år så har det vært med en lang rekke spørsmål om livskvalitet, langt flere enn det som var med i piloten i Vestfold for noen år siden. Og det skyldes blant annet at livskvalitetsmåling har blitt en viktig del av tallgrunnlaget og et slags styringsverktøy i folkehelsearbeidet og samfunnsutviklingen. Så nå inngår livskvalitetsmål i, altså det utvikles livskvalitetsmålingsrammeverktøy i de fleste land i verden. Og den første som kanskje brukte livskvalitetsbegrepet, i hvert fall mer systematisk, var president Lyndon B. Johnson. Og han brukte begrepet i en serie taler i 1964, og der beskrev han et samfunn, The Great Society, hvor han tegnet et bilde av nettopp et samfunn hvor befolkningen var mer opptatt av kvaliteten på livsmålene sine enn på størrelsen på eiendeler og lommebøker. Det materielle fremskrittet skulle legge grunnlaget for et rikere liv, i mer åndelig og psykologisk forstand. Så livskvalitetsmåling bringer oss inn i tema om hva som er mål og hva som er middel for samfunnsutvikling og folkehelse. Og helt fra Stiglitz-kommisjonen for rundt 10 år siden, så har livskvalitetsmåling blitt mer viktig som et supplement til de økonomiske indikatorene våre. Hva er livskvalitet? Det er kanskje ikke
det enkleste begrepet å avklare, men det handler om liv som går bra. Det handler om mange ulike opplevelser, både indre følelsestilstander og ytre forhold. Det kan handle om å oppleve å være trygg, lun, sitte varmt og godt, oppleve ro. Det kan handle om å være del av en oppvekst, føle nære bånd, innenforskap, være del av en livshistorie, et samfunn, en kultur, verdisystem, det å oppleve mening i hverdagen, være på rett plass, det å oppleve mening, mestring, få til vanskelige oppgaver som vi kanskje ikke trodde vi skulle få til, nå målene våre, og det å kjenne en begeistring eller engasjement i hverdagen eller for oppgaver som vi brenner for. Så med livskvalitetsbegrepet så bruker vi ofte den brede linsen og tenker på både disse indre følelsesopplevelsene, men også det å fungere godt. Altså det handler om både det å ha det bra og det å virke på sitt beste. Og så handler det også om å ha gode levekår. For det er vanskelig å få til gode ting og leve godt hvis man ikke også har betingelser som muliggjør det. Så vi har på mange måter definert livskvalitet som det å være rik. Ikke primært kanskje på materielle goder, men på glede og tilfredshet, på mening og mestring. Fellesskap, helse, trygghet, handlefrihet og muligheter for utvikling. Så det handler på mange måter om rettferdig og verdig liv med muligheter, og det å få tilfredsstilt grunnleggende menneskelige behov. Ofte så måler man det med spørsmål om hvor fornøyd man er med livet som helhet, som en slags samlemål. Og Norge skårer vanligvis høyt sammen med de andre nordiske landene i internasjonal sammenheng. De siste årene har livskvaliteten muligens gått noe ned i Norge, og mer ned i Norge sammenlignet med de andre nordiske landene. Men vi skårer allikevel som nasjon høyt. Og i livskvalitetsundersøkelsen, eller i livskvalitetsmålene som er brukt i folkehelseundersøkelsen, så har vi en lang rekke ulike spørsmål. Og også her skårer befolkningen høyt. Dette er gjennomsnittsmål på en skala fra 0 til 10. Og vi ser at for eksempel når det gjelder det å føle seg trygg i nabolaget eller nærmiljøet, så skårer man i gjennomsnitt nesten 9 på en skala fra 0 til 10 i Vestfold og Telemark. Det er lavere skårer på ensomhet og på negative følelser. Og i gjennomsnitt så skårer befolkningen 7,4 på denne skalaen. Hvis vi ser litt videre på dette, så ser dere fordelingen av skårer på tilfredshet eller fornøydhet i fylket i midten. Og gjennomsnittsskåren er da 7,4, og dere ser at fordelingen er helt annerledes enn i verden, som dere ser litt lenger til høyre. Der er kanskje gjennomsnittet rundt 5. Her er det mange som skårer veldig høyt, og færre som skårer veldig lavt. Det er allikevel rundt 17% i fylket som oppgir å ha dårlig livskvalitet langs alle dimensjoner. Og det svarer til omtrent 57 000 mennesker. Så livskvaliteten den er skjevfordelt, og hvis man ser på enkelte grupper som er utenfor arbeidslivet, som lever med helseproblemer og så videre, eller som har opphopning av ulike levekårsvansker, så er andelen ofte mellom 40% og 80% som oppgir dårlig livskvalitet. Men så er det faktisk 32% som skårer 9 og 10 på denne skalaen, så det vil jo si at det er utrolig mange som er veldig fornøyde med det livet de har i fylket. Det svarer faktisk til 108 000. Og det ser ikke ut til at dette har forandret seg veldig. Dette er tall fra i fjor. Her ser vi i Vestfold og Telemark, og da også var det 17% som oppga å ha dårlig livskvalitet. Og 29% i fjor som oppga å ha veldig god eller høy livskvalitet. I år var andelen 32%. Det samme ser vi hvis vi ser på snittmål. Her ser vi Vestfold og Telemark, også i fjor var skåren på 7,4. Det betyr selvfølgelig ikke at vi ikke har vært påvirket av pandemi og andre type ting, men vi ser at livskvalitetsnivået er forholdsvis stabilt over tid, men at befolkningen også reagerer på for eksempel varighet av smitteverntiltak. Befolkningen i Oslo har
lavere skårer enn for eksempel mange andre deler av landet. Men befolkningens livskvalitet kommer seg eller strekker seg igjen når livet blir mer som normalt. Det samme ser vi for psykiske helseplager. Der ser vi at andelen som har skåret høyt på angst- og depresjonslignende plager var særlig høy i mars 2020, i desember 2020 og igjen i mars 2021. Hvis vi skal se på forskjellige sider av livskvaliteten i fylket, så er det små forskjeller mellom kvinner og menn. Som i resten av verden, så er det kvinner som oppgir mer negative følelser, som bekymring og tristhet. Menn føler seg tryggere i nabolaget. Kvinner opplever noe bedre sosiale relasjoner. Andelen som er fornøyd med livet er omtrent akkurat lik. Men det ser ut til at kvinnene i fylket har litt høyere grad av fremtidsoptimisme og er litt mindre skeptiske til andre. Hvis vi skal se på hvordan dette skiller seg på tvers av kommuner og regioner i fylket, så ser vi egentlig at det er veldig små forskjeller på de fleste sidene av livskvaliteten. Dette er målt på fornøydhet. Effektstørrelsene er gjennomgående små for de fleste av målene. Litt høyere for trygghet. Her ser vi en forskjell fra Skien, hvor de har den laveste skåren, og Vest-Telemark, hvor folk føler seg ekstra trygge når de er ute og går. Men region betyr ikke så mye for de fleste mål på livskvaliteten. Men det spiller alder. Altså alder spiller en vesentlig rolle. Det er de unge som opplever seg mindre trygge, dårlige relasjoner, som er mer ensomme, mindre positive opplevelser, og som Marit viste også tidligere, som opplever flere angst- og depresjonslignende plager. Så alder er en vesentlig faktor, og det samme er sosioøkonomiske forhold. Her vist med utdanning. De som har høyere utdanning eller høyere inntekt, skårer også høyere på alle mål for livskvalitet. Dette er tall fra undersøkelsen til SSB i fjor, fra hele landet, som viser sammenhengen mellom fornøydhet med livet og husholdningsinntekt. Og dere ser at det er en ganske klar sammenheng, også her i Norge. Men likevel så er det ganske mange som har høy livskvalitet og er likevel ikke så høy inntekt. Og det er mange som har høy inntekt og som ikke opplever at livet går så bra. En viktig faktor som kan forklare, eller som kan spille en veldig vesentlig rolle og veie opp for mye av økonomiske uføre eller utfordringer, er dette med sosiale forhold, bånd, innenforskap og så videre. Vi er flokkdyr, vi trenger hverandre, vi har det godt når vi er sosialt integrert, mens ensomhet stjeler livskvalitet. Og i fylket så er det nå 12% som oppgir å være ensomme. Og hvis vi ser på de ulike sider av livet eller livskvaliteten for de som opplever seg ensomme og de som ikke opplever ensomhet, så ser vi at de ensomme opplever alle sidene av livskvaliteten som dårligere. Det samme gjelder også for de som står utenfor arbeidslivet. Arbeidslivet er kanskje en av de viktigste sosiale arenaene vi har. I tillegg så er jo arbeid viktig for mange andre forhold, som det å utvikle seg, det å ha trygg økonomi. Og så her ser vi at de som står utenfor arbeidslivet, som lever på sosialstønad, som er sykemeldte eller uføre, opplever livskvaliteten dårligere langs alle dimensjoner. Det samme gjelder for de som opplever å ha betydelige psykiske plager. Det er også en vesentlig livskvalitetstyv. Og i fylket så er det rundt 15% kvinner og 12% menn som skårer over en viss kuttverdi for det å ha betydelige psykiske plager. Og det svarer faktisk til nærmere 50 000 personer i fylket. Hva skal vi gjøre med utfordringene våre? Det er mye man kan gjøre. Det å jobbe med levekårene, utjevning, rettferdige forhold, ikke sant? Det å skape møteplasser, bidra til aktiviteter, enten det er fysiske aktiviteter eller andre kulturelle aktiviteter, tilgang på natur,
samutvikling av tjenester er viktig. Vi har jobbet mye med fem temaer som vi tenker er særlig viktige for den psykiske helsen og for livskvaliteten. Og som er viktige temaer som hver og en kan jobbe med, og som vi kan bruke som temaer og inspirasjon i byplanlegging eller i organisering av folkehelsearbeidet, altså i forhold til strukturelle tiltak og så videre. Og det dreier seg blant annet om dette med å knytte bånd, integrering, innenforskap, det å bidra til fysisk aktivitet, tilstedeværelse, det å ha lærings- og utviklingsmuligheter, og det å kunne bidra overfor andre. Være frivillig, for eksempel. Takk til Marit og Ragnhild. Da. Jeg er Mari Espetvedt. Jeg har vært prosjektleder for gjennomføring av folkehelseundersøkelsen i fylket. Og jeg jobber som rådgiver i seksjon for folkehelse og livsmestring. Og nå skal jeg fortelle litt sånn kort overordnet, inspirere litt kanskje. Hva nå? Fra kunnskap til handling. Vi har fått nå i dag et overblikk, og det ligger en rapport ute med masse tall, så det som gir oss et sånn første blikk på alle resultatene for fylket vårt. Og så er det nå kunsten da, å dykke dypere ned for å forstå og nyttiggjøre oss dette. Og her har jo både fylkeskommunen og kommunene har en rolle her, men jeg tenker at dette er på en måte en liten gavepakke til hele Vestfold og Telemark-samfunnet. Det er mange aktører her, og det er mange som kan gjøre noe. Frivillige organisasjoner, sivilsamfunnet. Jeg håper at mange vil ta tak i det. Og så tenkte jeg da at jeg bare begynner litt med den her. Noen modeller, rett og slett, for å liksom tenke hvordan jobber vi? For jeg tror det handler mye om å jobbe i sammen. En pyramide her som viser, nå har vi på en måte fått data, vi har fått informasjon, nå skal vi bearbeide dette til å bli kunnskap og visdom. Det kan vi så trekke inn i en sånn, jeg liker denne sirkelmodellen her, som viser tre elementer som gjerne må på plass for at vi skal få gode tiltak som mange støtter opp under. Vi har på en måte boblen der med den nye kunnskapen, og så forener vi det med eksisterende fagkunnskap og erfaring. Og så er det kjempeviktig også å involvere bredt og få med de som det virkelig gjelder. Og alt dette skal vi, særlig på en sånn undersøkelse, vi skal forstå det i en kontekst. Jeg tenker her er det masse kommunetall, så det er liksom å trekke det ned til det lokale og forstå tallene ut fra en lokal kontekst. Det er de som kjenner forholdene best som klarer det. Så med det på en måte som bakteppe så kan vi se videre på her. Bare vi tenker rent for denne folkehelseundersøkelsen, da er vi der på en måte trinn 1, dialog om resultat for undersøkelsen, samtaler, hvordan forstår vi det, sette oss inn i det. Og så kommer vi på en måte på trinn 2, funnet, hvordan skal vi nå bruke dette til å utvikle gode tiltak for å fremme og bedre helsen i befolkningen. Og hele veien så tenker jeg, det her er det kunsten å finne de gode verktøyene for å gjøre dette på gode og systematiske måter, og med involvering og reell medvirkning som et mål. Og da tenkte jeg å vride litt over. Som sagt, her kan mange ha en rolle, men for fylkeskommunen og kommunene så har vi helt tydelige rammer for hvordan vi skal jobbe videre med materialet. Og det er lov om folkehelsearbeid, folkehelseloven, og forskrift om oversikt over folkehelsen som vi jobber under, både fylkeskommunen og kommunene. Og det som står der skal jeg ikke gå dypt inn i, men det kan beskrives med denne figuren her, hvor dere ser det er disse elementene med henvisning til lovparagrafer. Og i dag så er vi der hvor jeg har laget en gul sirkel med oversikt. Vi har fått oversikt over helsetilstand og de faktorene som påvirker. Det skal inn i et plansystem i kommunene og fylkeskommunene, men kan også gå direkte til utvikling av tiltak. Dere ser et bilde der ved siden av tiltak om forhandlingsprogram for folkehelse, som er et toårig handlingsprogram, som er mer spesifikt på tiltak og aktiviteter som skjer i fylket. Og en del av hele den sirkelen er også å evaluere, så vi vet vi er på rett vei og velger de riktige aktivitetene og tiltakene. Og så står det veldig tydelig i loven at fylkeskommunen har en understøtt- og pådriverrolle for kommunenes folkehelsearbeid. Og det folkehelsearbeidet er jo et bredt arbeid, men det inkluderer jo oversiktsarbeidet som jeg konsentrerer meg om nå.
Og da bare veldig kort, så er selvfølgelig denne undersøkelsen et typisk eksempel på at vi gjør så godt vi kan for å oppfylle denne understøtte- og pådriverrollen. Og allerede nå så har vi klart å ta kommunetallene fra Folkehelseinstituttet og lagt det inn. Dette et eksempel hvor vi har lagt inn på våre nettsider en interaktiv løsning med kart og tabeller, hvor det lett å bla seg gjennom temaene som dere finner på våre nettsider, sånn kommunene enkelt kan se hvordan ligger vi an i forhold til nabokommunene, i forhold til fylket, og få et overblikk og gå gjennom ulike temaer. Så er det som har vært nevnt er at disse undersøkelsene de øker sin verdi ved at vi gjentar dem. Så det er jo også et blikk vi har på det, at vi ønsker å få økt verdi og få mer ut av dem, så at vi gjentar dem med jevne mellomrom. Da tenkte jeg bare vise, nå skal dere få en liten sånn teaser. Jeg har begynt å gjøre noen analyser på sammenligning for Vestfold på undersøkelsen i 2015-16, og den som er gjort nå på psykiske plager i Vestfold. Og ganske interessant så ser vi her at det er en økning i psykiske plager, særlig de to yngste aldersgruppene. Og så kan man jo lure på, har dette noe med pandemien å gjøre? Noen skal delta på Folkehelsenettverk senere i dag. De vil få anledning til å si litt mer på noen sammenligninger og disse tallene. Avslutningsvis så tenkte jeg å bare på en måte oppsummere at ja, nå er det er en merkedag. Vi har fått mange resultater i dag, men det skal jobbes videre med dette. Folkehelseinstituttet som dataeier går dataen inn i nasjonalt arbeid og nasjonale analyser og videre forskning. Så vi som fylkeskommune skal gjøre det vi kan for å få masse ut av materialet og alle de innsamlede svarene. Og vi har et samarbeid på gående med Universitetet i Sørøst-Norge også. Kommuner kan søke om å få utlevert anonymiserte data fra Folkehelseinstituttet, så det blir spennende å se om noen kommuner velger å gjøre med egne analyser. Og det er mulighet for andre forskningsinstitusjoner å søke FHI om tilgang til materialet også. Så her kan det komme mye fra undersøkelsen i årene som kommer. Da vil jeg bare takke for oppmerksomheten, og så håper jeg at resultatet fra undersøkelsen blir mye brukt og fører til noe som kommer innbyggerne til gode i hele vårt fylke. Tusen takk. Jeg er Kristine Mellefoss. Jeg jobber som kommunikasjonsrådgiver i Vestfold og Telemark fylkeskommune. Og jeg har i dag fått æren av å intervjue ordfører i Midt-Telemark, Siri Blikfeldt Diland, som er en av de som har fått svar på hvordan innbyggerne i kommunen har det. I tillegg så skulle Elin Veggesrud vært her i dag. Hun har dessverre blitt forhindret fra å komme. Så jeg har fått en oppfordring om å overbringe noen ord fra Elin og Holmestrand kommune. Holmestrand kommune anerkjenner viktigheten av å jobbe både kunnskapsbasert, målrettet og tverrfaglig med folkehelsespørsmål. Og har sagt tydelig fra at de er glade for fylkeskommunens kartlegging av folkehelse. Det gir verdifull kunnskap som de vil bruke aktivt fremover. De er også nå i ferd med å lansere Holmestrandsmodellen for systematisk folkehelsearbeid. Denne modellen er så rykende fersk enda at dette er første gang den omtales offentlig. Modellen er utviklet med bakgrunn i FNs bærekraftsmål og inkluderer lovverkets intensjoner om systematikk. Modellen har en 4-årssyklus. Målet er at den skal sikre spredning av lokal folkehelsekunnskap, internt og eksternt, og de legger opp til en aktiv formidling av kunnskap rundt folkehelse. I dette arbeidet så vil de bruke folkehelseundersøkelsen som en viktig del av kunnskapsgrunnlaget. Målet er at innbyggerne skal ha en god helse og oppleve at de har god livskvalitet. Det ønsker de å omsette. Da må de klare å omsette folkehelsearbeid til praktiske løsninger i hverdagslivet og lykkes med å målrette innsatsen der de ser at den trengs. Så over til Midt-Telemark. Vi har i dag fått presentert rykende ferske resultater fra folkehelseundersøkelsen, hvor 34 000 av fylkets 420 000 innbyggere har fortalt hvordan de har det. Hva er dine umiddelbare tanker, Siri, om det du har fått presentert i dag?
Er det noe som er spennende, eller er det noe du er overrasket over? Ja, så først vil jeg jo på samme måte som Elin i Holmestrand takke Vestfold og Telemark fylkeskommune for at dere har gjort denne undersøkelsen som blir veldig viktig ute i lokalsamfunnene i det fylket Vestfold og Telemark. Og så vil jeg si at jeg synes det har vært veldig spennende å følge med på resultatene i dag, og jeg er jo veldig glad for å se at veldig mange trives i fylket vårt. Samtidig så ser jeg jo det at det er noen som ikke har det bra, og jeg tror at også koronasituasjonen har virket inn. Og det er jo til bekymring at særlig de unge har det tøft. Så det er jo noe som vi må ta med oss i alle kommunene og i fylket selvfølgelig og jobbe videre med. Men så jeg sitter jo igjen med både det positive med at jeg er glad for at vi fikk så høy score på trivsel, men samtidig at jeg ser at det er områder som vi må se ekstra på. Midt-Telemark kommune er en relativt ny sammenslått kommune med 10.000 innbyggere. Hvordan har dere valgt å organisere folkehelsearbeidet i kommunen? Hvordan kommer dette arbeidet til syne for innbyggerne? Ja, så først vil jeg bare si at jeg setter veldig pris på fylkeskommunen sin måte å løfte frem og lansere denne undersøkelsen. Altså, for veldig mange lurer på hva ligger egentlig i folkehelse. Og det handler om noe mer enn bare det å være frisk. Og dere har jo sagt det veldig bra, altså, rett og slett, hvordan har du det? Det er jo det som er folkehelse, altså at du har det bra, at du trives, i tillegg til at du har god helse. Og det synes jeg er veldig flott at dere har gjort det på den måten. I Midt-Telemark kommune så har vi både i våre viktige planer, da, vi har en plan som heter samfunnsplan, og der har vi sagt at folkehelse det skal være med i alt det vi gjør i kommunen. Og det betyr jo at vi også har ulike sektorer, ikke sant, sånn teknisk og oppvekst. Så i alle de delplanene som vi har, så er folkehelse tatt med. Så det er en viktig måte å jobbe på. Samtidig så når du har gode planer, så er det også veldig viktig at du gjør det som står i planene. Og det er jo det folkehelsearbeid går ut på, rett og slett å gjøre alt du kan på alle mulige områder av kommunen for at folk skal trives og ha det bra. Og hvis jeg kan ta et eksempel fra Midt-Telemark kommune, så har vi akkurat fått en ny skole på Gvarv. Og der er det ikke bare det at elevene har fått et bedre innemiljø, men det er laget et veldig flott utområde med både mulighet til ballspill, men det er også en sånn skatebane. Og det har kommet elever bort til meg og sagt at vi bruker dette utområdet også på fritida. Og nå har vi fått nye venner, og det viser jo liksom det å tenke folkehelse i alt du gjør, også når du bygger nye bygg, er veldig viktig. Og så vil jeg også ta frem et prosjekt vi har i Midt-Telemark som heter Ung Arena. Og det går ut på både en møteplass for ungdom, men samtidig at du har et samtaletilbud, altså det er mulig å snakke med kompetente medarbeidere som for eksempel psykolog da, om hvis du har problemer. Og det virker som at det er et veldig populært tilbud blant ungdom. Og så vil jeg også nevne det med, vi har noe som heter Bygdepakke Midt-Telemark som går ut på å legge til rette for at vi får en bedre kollektivtrafikk, men også å legge til rette for mer sykling og gange. Og akkurat nå så bygges det en gang- og sykkelvei mellom senteret i Bø og senteret på Gvarv, og det betyr jo at det er enda flere som kommer til å sykle og gå mellom Bø og Gvarv, som igjen øker folkehelse og fysisk aktivitet. Så det viser jo at på mange ulike områder av kommunen så kan vi jobbe med folkehelse, og at det er noe vi må tenke på i alt vi gjør. På spørsmål om psykiske plager og livskvalitet, så er det kun få små forskjeller mellom kommunene i fylket vårt. Innbyggernes tilfredshet med livet, fremtidsoptimisme og opplevelse av at det de gjør i livet er meningsfylt, er relativt likt i hele fylket. Hva tror du årsaken kan være til at det er så små variasjoner blant innbyggerne i fylket vårt når det gjelder livskvalitet og psykiske plager? Jeg tror nok det at vi lever ganske like liv uavhengig av hvor vi bor. Og at de store samfunnsstrukturerne i Norge de er egentlig veldig like. Samtidig så er det også noe med at, det ble vel også sagt i undersøkelsen, altså det her med tilgang til friluftsliv og natur og veldig flott natur, det har vi i hele fylket. Så jeg tror det her er viktige aspekter å ta med seg på hvorfor det er så lik trivsel.
Innbyggerne i Vestfold og Telemark trives godt i nærmiljøet. Vi skårer høyt på skalaen når det gjelder trivsel, sammenlignet med andre fylker. Midt-Telemark ligger midt på treet når vi sammenligner kommunene i Vestfold og Telemark, men her er det små forskjeller. Hva tror du gjør Vestfold og Telemark til et fylke med høy trivsel? Og hva tenker du er årsaken til at det er såpass små forskjeller? Nei, altså sånn som mitt inntrykk er med fylket, så er det at det er veldig mange gode tilbud til innbyggere. Altså det er mange møteplasser. Det er alt fra en sterk frivillighet, det er muligheter til, altså vi har idrettshaller, svømmehaller, kaféer, altså at du, og ikke minst det kulturlivet. Altså at du har mange ting å velge mellom på fritiden din. Og jeg tror at det er med på å gjøre at vi har en god score i fylket. Og samtidig også det her med naturen selvfølgelig og friluftslivet. Undersøkelsen viser også at Vestfold og Telemark har relativt gode kostholdsvaner sammenlignet med andre fylker. Vi spiser mer fisk, grønnsaker, frukt og bær, og Midt-Telemark skårer aller høyest når det gjelder å spise frukt og bær. Er det den lokale fruktvirkningen som påvirker folks matvaner i Midt-Telemark? Jeg synes det er veldig artig å høre at det er vi som er fruktbygda, da, at det faktisk er sånn at det er flere som spiser frukt og bær. Det er veldig positivt og flott å høre. Jeg tror nok at tilgangen til lokal mat og frukt og bær er jo veldig god i Midt-Telemark. Altså både i butikkene, men også at vi har noen marked gjennom hele året. Vi har også egne gårdsutsalg der du kan få tak i frukt og bær, og så har vi også noe som heter Rekoring. Og det går ut på at sånn cirka annen hver uke så samler det seg mange lokale produsenter, og du kan kjøpe direkte fra dem på en bestemt møteplass. Og jeg tror at alt dette virker inn sånn at når du først har tilgang og har fått smaken på den gode frukten og bæren, da, så får du lyst til å spise mer av det. Det ser sånn ut. Utifra undersøkelsen så kan det se ut som... at vi har et høyere alkoholkonsum i fylket. Når man ser på hvor mange som oppgir at de drikker alkohol to ganger i uken eller oftere. Her er det også store forskjeller. Færder kommune topper statistikken i fylket vårt, mens Holmestrand ligger i midtsjiktet og Midt-Telemark ligger lavt. Hva tror du er forklaringen på at innbyggerne i Midt-Telemark drikker sjeldnere enn folk i resten av fylket? Har du noen tanker om hva som er grunnen til at alkoholkonsumet varierer? Nei, altså jeg synes det er interessant fordi at det kanskje har vært en sånn at mange har ment at ute i bygda så drikkes det mer, så jeg synes det er interessant å se at vi får lav score i Midt-Telemark, og selvfølgelig veldig positivt. Det jeg tror kan være med på det kan jo selvfølgelig være at ikke vi har så mange tilbud med servering av alkohol. Så kan det jo selvfølgelig også være, vi har en veldig høy andel av befolkningen i Midt-Telemark som er med på frivillig arbeid, og jeg tenker at det også kan gjøre at det er med på. Det er nok sikkert mange ulike grunner til det, så det er jo egentlig litt vanskelig å sette seg inn i, men ja, kanskje natur og friluftsliv også visker inn der. Undersøkelsen viser også at folks opplevelse av egen helse og livskvalitet ikke blir dårligere med årene, i alle fall til et visst nivå. Stemmer det med det inntrykket du har, og hva tror du er forklaringen? Ja, det stemmer med det inntrykket jeg har, og jeg hørte jo at det blir sagt nå på denne lanseringen at der ser man en veldig sånn klart bilde på at ungdommen har det veldig tøft, og også at man trives når man blir eldre. Og jeg tenker at det der presset som er i dagens samfunn med sosiale medier, skole, at du skal gjøre det best mulig på skolen, kroppspress. Når du blir eldre, så er det akkurat som du blir tryggere i din egen kropp, eller med ditt eget liv, og du lar ikke det presset påvirke deg på samme måte. Og jeg tror at det er medvirkende til det her. Og det er samtidig noe vi bør tenke over, at kan vi minske presset på ungdommen? Folkehelseundersøkelsen skal jo gi fakta og kunnskap om hvordan vi har det å bidra inn i det systematiske folkehelsearbeidet i kommunen og fylkeskommunen. På hvilken måte tenker du at undersøkelsen kan være til hjelp for folkehelsearbeidet i Midt-Telemark fremover? Jeg tenker at det er veldig viktig. Altså, dere ga jo også noen tips om områder på hvordan vi bør jobbe videre, og det er jo det der med å sette seg sammen i kommunen og se på resultatet, og det å bruke den undersøkelsen som dere nå har brukt tid på
å få fram, og som vi kan bruke. Vi er veldig heldige som har fått det underlaget. Så vi må jo bruke det til å se på hvilke områder i Midt-Telemark det kanskje vi bør se litt ekstra på. Samtidig så vil jeg jo si som ny kommune at vi har jo hatt en tøff start, og det er krevende økonomisk. Og da er det veldig viktig for oss når vi også ser de gode resultatene i undersøkelsen, at det tar vare på det gode vi har. Ikke for eksempel bygg ned kulturtilbud, friluftsliv. Vi har jo en viktig storstue som heter Gullbring, den må vi ta vare på. Så det er jo et viktig budskap, synes jeg, kanskje ut til alle i fylket, at det, vi må både se på, er det noe vi kan gjøre bedre, men vi må også passe på å bevare det gode vi har, for tydeligvis har vi veldig mye bra i fylket vårt. Det har vi det. Og med det tror jeg vil si tusen takk til Siri for at du tok deg tid til å komme, og også til Elin som får gode innspill, og lykke til med folkehelsearbeidet i Midt-Telemarketing som kommer. Tusen. Ja, da har vi fått inn noen spørsmål underveis her i chatten som går til innleggsholderne. Og da starter vi med et spørsmål til Ragnhild. Vet vi noe om andel flere kulturelle som har svart, og hvordan dette slår ut i forhold til opplevd livskvalitet, trygghet i nærmiljøet, ensomhet og fremtidsoptimisme? Kanskje du har mer oversikt over selve fylket, Marit, i forhold til andeler? Ja, jeg kan si kort på det. Jeg kan svare kort på det. Det er noe vi har bare sett veldig, veldig kort på frem til nå, og bare basert på selv rapport, altså folk har oppgitt sitt eget fødeland, deres fødeland. Så basert på det så ser vi at det er rundt 9% som har ikke norsk landbakgrunn, da. Enten etter sitt eget fødeland, eller eget eller foreldres fødeland. Mm. Men dette må vi, trenger vi å koble opp litt til statistikken til SSB, for å se litt mer og hvor representative andeler vi på tvers av ulike land. Men jeg ser at og, kanskje de som har nordiske landbakgrunn, der tror jeg vi har ganske god representativitet, mindre enn en del andre landbakgrunner. Ja. Og dette er også en undersøkelse som går på norsk, sant? Så det krever jo også å kunne svare på undersøkelsen. Ikke sant? Generelt så har vi nok ikke gode nok tall i Norge for ulike befolkningsgrupper. Det vi vet, det er ikke helt entydige tall når det gjelder innvandrere, for eksempel. Det kommer litt på hvor man har vandret fra, eller hvor man kommer fra, hvor man bor i landet, har kanskje en betydning, om man er kvinne eller mann. Men i SSBs undersøkelse i år, som ble gjennomført i mars, og som var nasjonalt representativ, der ser man at andelen med innvandringsbakgrunn er høyere blant de som opplever dårlig livskvalitet. Og på de 12 livskvalitetsindikatorene som SSB opererer med, så skårer innvandrere der lavere på 6 av målene. Og så var det vel også et par mål som vi skal høyere på. Blant annet optimisme, tror jeg. Så det er ikke noen entydige og klare tall, men, og de forsvinner, altså forskjellene forsvinner i stor grad når man justerer for arbeidsmarkedstilknytning, diskriminering. Diskriminering vet vi har økt svagt i hvert fall i Norge det siste året, og enten det er etnisitet, eller det er hvorvidt man er skjev eller ikke, eller har helseplager, så er det en virkelig kraftig livskvalitetstyv, og vi vet at folk som diskrimineres opplever dårlig livskvalitet langs alle dimensjoner. Ja, flott, takk. Og så har vi fått inn et spørsmål som egentlig er rettet mot alle, så der får dere kaste dere frem på. Registrerer at Skien kommer dårlig ut på enkelte felt, blant annet trygghet i nærmiljøet. Er det noen analyser for Grenland som byområde samlet i forhold til landet for øvrig og i forhold til de andre byområdene i fylket? Prosentvis og antall personer som opplever ensomhet, utenforskap i byområdene, og hva mener dere er de 3 største utfordringene i byområdene med lavest skår? Det var mange spørsmål. Og grave videre inn for å se mer detaljer. For her får vi det største brede bildet. Akkurat det med trygghet var vel en nevnte som skjer.
på mange av livskvalitetsindikatorene så var det veldig lite forskjell, men spesielt akkurat det med trygghet. Der så han en del forskjeller mellom regionene, og Skien var det som var vel den som lå lavest av det vi har sett på nå. Og det, det er kanskje dere kan snakke tydeligere, men det vi ser sånn generelt også på de andre fylkesundersøkelsene, er liksom by-land-forskjell på akkurat det med trygghet i det miljøet. At det skal være litt lavere i en del byområder, men akkurat på ellers, så vet ikke om du, Marit, kanskje har noe tilføye der. Ja, jeg tror jeg må henvise til noen andre som kjenner Skien bedre enn meg, men oppfordrer kanskje Skien til å som kommune tenke på sin kontekst, og kanskje de har noen forklaringer. Det er jo like sånn at majoriteten opplever seg veldig trygge når de er ute. Spørsmålet handler om hvor trygg man er når man er ute og går i nærmiljøet. Og menn føler seg tryggere enn kvinner, men likevel så vi at snittskår for fylket lå på nesten 9 på en skala fra 0 til 10, og det var riktig nok en forskjell mellom Skien, Siljan og Vest-Telemark på et halvt standardavvik, tenker jeg, eller kanskje litt i overkant av det. Men likevel så er det høye skårer, også på trygghet, og noe som jeg synes er også betegnet for livskvalitetsmålingene, både i Vestfold og Telemark og resten av landet, er at når det gjelder trygghet, så ser vi ikke så store forskjeller på tvers av befolkningsgrupper, om man er syk eller frisk, om man er inkludert i arbeid eller ikke, om man er ensom eller ikke, så opplever de fleste seg trygge, og det med trygghet er på en måte så grunnleggende for at vi skal blomstre og ha gode liv, og på mange måter så leverer de fleste lokalsamfunn godt i forhold til dette med trygghet. Men når vi har sett på ungdata, så ser vi at selv om det er små forskjeller, så er det av betydning for ungdoms psykiske helse og fremtidsoptimisme og så videre. Så fokus på trygghet, enten det dreier seg om liksom, trafikksikkerhet eller trygghet i sosiale miljøer, ikke sant? Er av betydning, og man kan jobbe med det selv om gjennomsnittsskårene er så høye. Så bra, takk. Nytt spørsmål til alle. Ble undersøkelsen gjennomført kun på norsk, eller også på språk som minoritetsgrupper behersker? Vi har tidligere hatt en forsøk med å ha den på engelsk, sant? Men der var det få som valgte å bruke det. Vi prøvde det i Hordaland i 2018. Mm. Eller få som valgte det som et språk. På norsk har vi brukt den nynorske bokmål, rett og slett med det. men vi har, ja, vi driver og ser på hvordan vi kan nå bedre ut til personer som ikke bærer norsk. Så vi har jobbet egentlig med noen undersøkelser der vi skal se på oversettelse, så godt vi kan, hvor godt det hjelper til å nå bedre ut. Eller om det er andre grep man må ta for å nå bedre ut til personer som med ikke norsk landbakgrunn, for eksempel. Mm. Så det er veldig viktig å jobbe med noe som... jobbe med datagrunnlaget på landbakgrunn når det gjelder livskvalitet, helse og så videre, for vi er ikke godt nok dekket. Nei, det er vi ikke. Mm. Jeg kan jo legge til at når vi gjennomførte i Vestfold sist gang, så hadde vi jo en litt annen modell. Nå var det kun digital innsamling, men da hadde vi jo både papirskjema, mulighet for å bli opplinkt på telefon, og digital gjennomføring. Men vi så at vi fikk også et engelsk mulighet å få skjema på engelsk også. Men vi fikk allikevel omtrent den samme på en måte underrepresentativiteten da, av de med en annen bakgrunn. Så det var, jeg tror det mønstret er ganske likt i den undersøkelsen, rett og slett, at vi mister en andel allikevel. Så da gjorde vi på en måte forsøk på andre, ikke mange andre språk, men i hvert fall engelsk, men det ble veldig, veldig liten grad brukt. Mm. Nytt spørsmål. Jeg kan ikke finne at det er undersøkt noe om vold, og hvordan det kan påvirke folkehelsa. Er det en grunn til at det er utelatt? Jeg kan svare på det, for så gjelder det. Ja, kjør igjen. Vi har med et spørsmål, men det er et underspørsmål på spørsmål om skade. Så det er den nivået den må ha gått til lege, eller fast til legeforsøkta. Og der er det spørsmål om årsak til det, så der har vi vold som et alternativ. Men utover det har vi ikke folkehelseundersøkelsen i fylket per nå hatt det. Jeg vet, Agder har du med noen spørsmål om barndomsopplevelser, blant annet vold i sin undersøkelse, som er gjennomført i 2019. Men det er noe vi har diskutert, og ser jo hva man skal få plass til, men vi har nå også en
nasjonal folkehelseundersøkelse, som da går på fylkesnivå, og der vi ikke får nok tall på kommunenivå, men på fylket. Og der driver vi å samstemme litt hva en kan ha med i den undersøkelsen versus da på i folkehelseundersøkelse av fylket. Og der har vi nå utarbeidet nettopp en temamodul som går nettopp på vold. Så vi får, for vi har NKVTS, altså Nasjonalkunnskapssenter for vold og traumatisk stress, de har sine egne forekomstundersøkelser, men her må ha det inn i den nasjonale folkehelseundersøkelsen, kan en se mer opp mot og hva det har å si, blant annet opp mot livskvalitet og leveforhold ellers. Så det, ja. Det er et prioritert område, og det jobbes jo mye med voldsindikator, og så er det jo på en måte spørsmål om fysisk vold, ikke sant? Det kan være snakk om psykisk eller økonomisk vold, for den saks skyld. Det er noen spørsmål også i den nasjonale undersøkelsen, særlig i forhold til, ikke sant, det oppleves det siste året. Vi vet en del om hvordan det påvirker den psykiske helsen. Sterk sammenheng både for kvinner og menn med komorbide angst- og depresjonssymptomer og nedsatt livskvalitet, helt åpenbart. Og kanskje nesten enda sterkere sammenhenger med sånn vedvarende emosjonell vold. Men det er vanskelig med forekomsttall på mange måter i subjektive, ikke sant, rapporteringer. Mange som opplever å leve med vold, de lever også sammen med personen som utøver vold. Så vi vet at folk er tilbakeholdende i forhold til å rapportere i spørreskjemaundersøkelser, så det er en utfordring. Nytt spørsmål til de litt tekniske sidene av gjennomføringen. Er det store skjevheter i hvem som har svart, som har betydning for resultatene? Ja, jeg var litt inne på det helt kort i min presentasjon, at vi vet, og det må vi se mer inn på akkurat det med hvem vi når bedre og mindre godt ut til. Men blant annet når vi dårligere ut til unge menn, og eldre kvinner og folk med lavere utdanning, og da, som vi snakker om, da med folk med ikke norsk landbakgrunn. Og det med eldre kvinner, det handler noe om det med hvordan vi gjennomfører undersøkelsen, gjennomfører den på nett. Så vi er nødt til å kunne nå folk gjennom kontakt- og reservasjonsregister. Vi er nødt til å ha digital informasjon. For det mister en spesielt da, eldre kvinner, men også eldre menn. Og det kan, på spørsmålet om hvordan det virker inn på resultatet, så kan det ha gitt noe for positivt bilde for de eldste kvinnene. Og som dere ser, så har, hvis dere husker tilbake på min presentasjon, så er eldste aldersgruppe 70 pluss. Og det er jo en stor gruppe, en stor og veldig heterogen gruppe. Det eldste som var svart var 98 år. Så hadde vi hatt bedre representasjon av de eldste, så kunne man kanskje sett et litt annet bilde, spesielt på helse, men også på livskvalitet, kanskje ensomhet. Men ellers så ser den denne gradienten på at det ting blir bedre med alder, så stiger den egentlig ganske jevnt oppover i aldersgruppene. Så det bildet står seg nok med at man kanskje ser en knekk som ville sett enda tydeligere hvis vi hadde nok bedre ut av de eldste. Og kanskje av de mer skrøpelige eldre. Ja, ja, det er vel særlig de vi ikke når godt nok. Ja. De skrøpeligste av de eldre. Nei. Så det er en som lurer på, er det spurt om selvmord? Nei. Du måtte tenke meg om det lå inne. Nei, vi har ikke med det. Igjen, i den nasjonale folkehelseundersøkelsen, der spør vi, eller der kommer det til å komme inn en temamodul som går mer på det med selvskading og selvmordstanker, selvmordsforsøk. Og det har jeg også inne i den nasjonal studentundersøkelse, SHoT, der også har jeg en spørsmål om selvmord. Så det er viktig. Så ja, men det er ikke dekket per nå. Det er selvfølgelig et tema vi er veldig opptatt av i fylkeskommunen. Samtidig så er denne undersøkelsen har et fokus på å finne de faktorene som fremmer helse og livskvalitet. Så det er jo tema for undersøkelsen også, og ikke tenke alle de negative påvirkningsfaktorene, men også de gode tingene og som ble pekt opp på Midt-Telemark kommune. Ikke sant? At vi har mange ressurser, og vi vil vite om dem, og vi vil vite at vi må bevare dem for å jobbe helsefremmende i hele befolkningen. Og som også vil ha en betydning for selvskading, for selvmordsforekomst, selvfølgelig. Nå svarte dere kanskje delvis på neste spørsmål. Vestfold og Telemark ligger høyt med hensyn til antall som tar livet sitt hvert år. I 2020 var det 60 personer som tok sitt eget liv i vårt fylke.
Hvilke perspektiv har dere på dette i lys av de resultatene som legges fram i folkehelseundersøkelsen? Er det noe dere vil utdype eller tilføye om temaet? Ja, så, det blir veldig sånn impulsivt, men det er jo en skjevfordeling også her som i andre deler av landet, og det med å jobbe med den skjevfordelingen av livskvalitet, ikke sant? Det å fokusere på utjevning, rettferdige kår, ikke sant? Tenker jeg er uhyre viktig også med tanke på når det gjelder med selvmordsforekomst, altså. Jeg tenker det er fint, og det er jo det med å tenke brede befolkningsrettede tiltak som favner mange for å jobbe helsefremmende og inkluderende. Folk føler seg sett og blir verdsatt i samfunnet. Det er viktig for å forebygge selvmord. Dette med, som vi snakket litt om i presentasjonen i sted, altså dette med innenforskap, med integrering, det å jobbe med møteplasser, og ikke minst også i tjenestutvikling, med samutvikling, med sant, demokratiutvikling og inkludering, tenker jeg er uhyre viktig. Så har vi fått en liten karamell av et spørsmål. Til hver av dere, hvilke funn fra, hvilket kan vi si, hvilket funn fra denne undersøkelsen overrasket deg mest? Jeg kan svare først. Jeg vet ikke om det er overrasket, men jeg synes det er i hvert fall veldig interessant. Det er første gang, forrige gang så hadde vi ikke med spørsmål om søvn. Og det synes jeg er litt spennende når vi ser på at det er en høy andel i befolkningen som ikke sover så lenge som anbefalt søvnlengde. Det var ikke helt gjennomsnittlig tall, men det lå under 7 timer, og det er 6 timer og 41 minutter, og så er det anbefalt 7 til 9 timer for voksne personer i den aldersgruppen. Så den synes jeg er litt interessant, egentlig. Jeg kan fylle på at det er et nytt spørsmål, men vi har spørt det også i Møre og Romsdal, som gjennomførte undersøkelsen i februar. Vi finner akkurat det samme gjennomsnittet her. Ja, det gjør vi. Ja, så det blir bra å følge videre om dette er samtidig er det på. Ja. Og hvor godt folk, det er da gjennomsnittet i vekedager da, som mange da tar igjen søvn i helgen og søver ut der, det vet jeg ikke, men på i vekedagene i gjennomsnitt, så er det litt lavt, ja. Den aldersforskjellen, det er sånn som det er kanskje det med påfallende og interessant å se, som er så på tvers av så mange indikatorer også, som går på livskvalitet. Ellers vil jeg også nevne det som jeg viste med kulturforskjeller, men det kanskje handler litt mer om at, eller kulturtilbud, altså det regionale forskjellene der, men det handler litt om at vi før har slutt sammen spørsmålene i disse undersøkelsene, både på idrett og kultur, som et samlet spørsmål. Da har det kanskje fordekt noen av de variasjonene en finner, så jeg synes det har vært en veldig mer verdi å dele dere to spørsmål. Så det synes jeg var sjankt å se på. Ja, jeg hadde tenkt å trekke frem akkurat det samme. Vi kommuniserte litt om det her for et par dager siden også. For dette med, altså du snakket jo en del om sammenhengene mellom tjeneste og kulturtilbud, ikke sant? Og livskvaliteten og samlemålet på livskvalitet, som selvfølgelig er veldig interessant. Og dette med kultur, altså hvor viktig det er og hvor mye, ikke sant, kulturarrangementer og kulturlivet har ligget nede, altså tror jeg noe av det som sporet til at jeg ble opptatt av det når jeg så i rapporten, var også det at vi hadde sett på tall for liksom, hva er det folk synes har vært aller vanskeligst av tiltak å forholde seg til under pandemien, for eksempel. Og det var vel rundt 10% i noen av disse koronaundersøkelsene våre som synes jeg, ikke sant, dette med skjenkestopp er vanskelig, men over dobbelt så mange som, ikke sant, virkelig synes dette, at det er vanskelig med dette kultur
tilbudet da, kulturarrangementet, og så det ble jeg veldig opptatt av i denne rapporten, betydningen av kultur, hvor vi egentlig har hatt ganske dårlige mål før og lite fokusert, kanskje på mye av den forskningen jeg har vært involvert i hvert fall, som jeg har lyst til å gjøre noe med. Altså, når du nevner dette med de unge, så det ble jo diskutert her i sted, så tenkte jeg skulle nevne også, for jeg vet ikke om det ble trukket frem som en av årsakene som har vært mye skrevet om i avisene det siste, blant annet i forbindelse med Norsk Monitor-undersøkelsen, som tyder på at nedgangen i livskvalitet i Norge de senere årene ser ut til å ha sammenheng med negative fremtidsforventninger. Og det gjelder da særlig de unge, de aller yngste opp til 39 år, som ser ut til å være mer preget av negative forventninger til arbeidsmarkedet, ikke sant, til økonomien i fremtiden, og også til, ikke sant, i forhold til bærekraft, og at det er noe som er en viktig faktor for kanskje lavere livskvalitet blant unge også, som jeg tror vi ikke snakket så mye om før i dag. Og med det så vil jeg takke foredragsholderne og dere for at dere fulgte oss på i disse to timene, og ønsker dere en riktig god dag videre, og lykke til med oppfølging av viktige funn.